Jeg hater sokkershow. Det gjør sokker for meg. Jeg skal ta det. Velkommen til sokkershow. Episode 8. Nei, men se der. Hvem er du? Jeg er den onde trollet. Jeg mener, jeg er Mr. Maxi. Haha, jeg har alltid trodd at Maxi var en butikk, jeg. Og hvorfor har du ikke noe hår? Og hvorfor har du det rare øyet? Ok, jeg heter ikke Mr. Maxi. Jeg heter Mr. Magnussen. Åja, det forandrer alt. For jeg trodde nettopp du var en ond trollmann som skal utslette sokkershow siden sokkershow gjorde sokker for land. Men det tror jeg ikke nå lenger. Kan jeg være medlem i sokkershow? Ok da, men bare på en betingelse. Du må hoppe fra det vinduet der borte. Ok. Nei da, det gjør ikke så vondt. Ok, jeg skal gjøre